Hei, kompiser. Tenkte å gjøre en liten video for her. Munch Mellow. Det er noen blanding med sjokolade og marshmallow, selvfølgelig. Jeg har kjøpt på Willys hjemme i Malmö. Det koster kanskje så mye. 15 kroner og sånt, jeg vet ikke riktig. Vi kan holde for det for noe. Kan bare titta og lese hva står på paketen. Hva står på paketen? Munch Mellow. Munch Mellow. Det er noen sjokoladeoppede marshmallows. Ser ut som det er nesten som gredbullar, jo. 6 stykken. Jaffa. Jaffa. Servinka, ok. Vi ser hva det er for noen sens ifrån. Kjekk igjen ifrån. Ha! Eller er den virkelig det, jo? Nei, Serbien er fra Serbien. Serbien er fra Republika Srbija. Kan du gå inn på deres hjemmeside? Jaffa.rs, altså .rs betyr Republic of Serbia. Der har ni adressen, gå inn på. Der har ni adressen. Jaffa.rs. Och så har de Instagram och Facebook och YouTube. Ja, Serbien är från. Ja, vad ser man kul till. Japp, då provar de då. Då provar de dem. Ja, vi ser om de smakar. Ja, här de ligger lösa så. De ligger løsa 6 stykken. Ok. De blir løsa i paketen, ja. Kult jo. Nå prøver jeg en sånn da. Ser samme ut. I innlida i foliepapper står, der står Munch Mellow, og så er det bare kaka, skulle jeg først, eller glad munn. Ja, vi prøver en sånn da. Det ser ut som gredbullar i stedet. Ser sånn ut. Lukter for glad, du. Overgøy til lukter. Jeg vet ikke hva det er sånt. Ja, det var en kjell. Det var en gjerne, faktisk. Det er jo en kreine mitt henne. Det var en kjell. Ja, det er jo så rolig ut. Det er noe seikt innehold. Den kolde om innholdet. Hvem er stoppet svenske? Jo, kaka med chokladsmål. Kaka med chokladblanding. Kakaöverdrag, socker, bla bla bla. Fettreducerat kakapulver, emulgeringsmedel. Vetemjöl, glukossirap, nektis. Okej, äggvitepulver, ja. Det är någon slags. Det är någon slags... chokladgrädbullar. Importerat från Skandinavien. Privit Trade AB Västervik, Sverige. Västervik ligger vid Småland, eller? Ja. Ja, men det var helt okej. Det var inte jättegott. Man kan få 6 av 10. Som vi sa. Munch Mellow köpte en Willys hemma. Tillverkade Serbien. Ja. Ha det gott. Så ses vi i en annan video. Hej då.